Gordon. Hey. I'm the last from my house. Your connection to the game has been lost. Inn med meg da. Du datt ut av noe. Der. Lado. Nå. Jeg er bare telle ned. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nei da, jeg vet ikke. 1, 2, 2, 1. 1, 2, 3. 3. Ja vel, no name. Paisan. Den er jo sinnssykt press på da. Oi, jo. Ut. Nå skal en explorer på tur her. Det er bare å cancele den turen. Stemmer meg på løpet. Det gjør det, men det gikk ned på liten. Den er nær da. Nei, hva? Jeg trodde du var en arm. Nei, jeg skulle jo dryse den i backboarden og rett i mål, sikkert. Jeg må fortsette. Åh! Hæ? Og det går inn også. Åh, fyr. Kan du også freeze, hva du gjør nå? Ja, jeg kom borti. Du vet at jeg er nesten helt. Så det var... Du skulle bare bli tidligere. Ja, det er meg, så... Ja. Oi, jeg fløy da. Ja, det gjorde du. Men det er blant annet. Åh! Hva er det som skjer? Oi! Kan den løse fryst? Åh, det er svært. Den rådde langt, ass. La meg få låne den her litt. Oi. Oi! Her kommer nå det! Nå det. Åh, det er så majestetisk piftigst, liksom. Jeg går hver gang du går. Oi. Nei, mistet du poweren din? Ja, jeg gjorde det. Skal vi se hva tid den gikk vekk, da. 28 år. Ja, den hadde gått i 600 kilometer til, men hadde du treffet han. Med power. Null kutt. Oi. Ah. Nei, så tenk på det, Mark. Du kan takke Joakim. Nei da. Ja, hold på med dere. Ekkelt. Jeg skulle... Jeg hoppet fremover med bil. For jeg var her i drømmelandet når jeg... Jeg var helt i drømmeland. Drømmeland. Jeg tenkte på noe annet også. Åh! Det er det sykeste, Arne. Nei! Oh. Nei! Shit, nei, men det er jenta lever. Der er Kim. Det var sykeste speed-up-go-dude. Snykt! Wow. Oi! Takk. Mitte, bitte. Takk. Ok. Og så er det litt tom når jeg... Begge, alle tre... Nei, han har jo alle! Hvordan skulle du være så svagt og så delikat? Jeg tror jeg traff alle hjula, for jeg hadde ingen item. Det gjorde han. Damn. Det var vanskelig skudde å ride. Ja, den bøgget seg i hvert fall på min skjell. Bøgget seg i hvert fall på min skjell. Nå forteller jeg historien, bøgget seg. Sorry. Det var linisk. Nei.
klinisk. Ja, det är värt. Jag har inte med min före. På väggen där. Traffar han? Aj, oj, oj. Här kommer Noddy. Åh, oh, nej. Det är väl bossen han ska börja spränga. Oj. Det är bra det. Jag hade speed, nej, vad heter det? Power, ja, power. Jag hade power. Jag hade power, inte hade power. Jag vet inte. Power of death. Och Sean? Ska jag ska bli på Sean. Åh. Gitt du ska ta den duellen en gång. Lycka till henne. Åh. Han är ju utsäklig för dig. Gick på demojakt på Mark. Åh. Det är dit så raskt. Oj, sorry. Sorry, sant. Sorry. Okej. Kom igen, okej. Boom. A child. Åh, oh, det är perfekt att man där. Åh! Oh. Ser den. Det är inte jag rädd för honom. Oh my. Nej, nej, nej. Kan jag... Oh, Mark, nej. Då då? Åh. Oh. Se vad han din då. Get faked. Ha? Ha? Ska vi se om jag klarar att hålla den uppe. Nej. Ja, Joakim, vad du gör nu? Nej! Nej, åh, sorry. Mark, kör ditt eget mål. Mark, inte... A spike, smart! Åh, oh, ja. Åh, oh, hej, spike. Nej. Vad är det sista?